De fleste moderne veibruer blir i dag bygd med en kombinasjon av betong og stål. Men nå kan aluminium sette en helt ny standard. Til byggingen av det 1200 meter lange bruspennet som skal føre nye E39 over fjordarmen Langenuen mellom vestlandskommunene Stord og Tysnes, har Statens vegvesen undersøkt om det er mulig å bygge brukassene for veibanen i aluminium, et materiale som bare veger en tredjedel av stål. Forskningsprosjektet er utført i samarbeid med Dr. Tekken Olav Olsen, Hydro, Lærvik AS, NTNU og SINTEF. Vegvesenet gjør tiltak for å kutte kostnader knyttet til brua over Langenuen. Denne studien bekrefter at det er fullt mulig å bygge en så stor aluminiumsbru med like god stabilitet og styrke som stål. Studien viser også at bruk av aluminium kan redusere utbyggingskostnadene og på lengre sikt også spare vedlikeholdskostnader. For bygging av større veibruer blir det normalt stilt krav til en levetid på 100 år. I europeisk veibygging er det vanlig å kalkulere at de totale vedlikeholdsutgiftene for en ny stålbru vil bli like store som selve utbyggingskostnadene. Største del av vedlikeholdsutgiftene på en stålbru er knyttet til rust. Fordelen med aluminium er at det ikke ruster, og derfor ikke trenger overflatebehandling og kostbare prosesser for å kontrollere og hindre rustangrep. Vi vet at aluminium klarer seg godt i 100 år uten maling. Da gir potensialet til redusert vedlikehold i levetid til sånn bru. Aluminium har også en positiv effekt på klimaregnskapet til nye bruprosjekt. En aluminiumsbro kan inneholde en høy andel resirkulert aluminium, og aluminium produsert med norsk fornybar kraft. Siden aluminium er lettere enn stål, kan også volumen av betong i brokonstruksjonen reduseres. Denne kombinasjonen av lavkarbon aluminium og redusert betongvolum vil kunne gi en bro med lavere CO2-avtrykk enn om man skulle bygge en tilsvarende bro i stål og betong. En brukasse i aluminium er rask å fabrikere, med mindre sveising og større rom for spesialtilpassinger. Det fleksible materialet gir et utall muligheter for design og produksjon av ulike aluminiumsprofiler, noe som sikrer at hver enkelt bru får den styrken og stabiliteten den trenger. Det gunstige styrke til vektforholdet og de reduserte levetidskostnadene er to hovedgrunner til at den norske offshoreindustrien lenge har brukt aluminium i sine konstruksjoner. Lærvik AS har vært den ledende leverandøren til dette markedet i over 30 år, og har blant annet designet og sammenstilt mer enn 20 boligkvarter i aluminium for krevende forhold i både norske og internasjonale havområder. Basert på den kompetansen og erfaringen vi på Lærvik har bygd opp gjennom flere tiår, er vi sikre på at aluminium er et av fremtidens sitt brubyggingsmateriale. Studien av en aluminiumsbru over Langenuen viser at de fleste design- og byggeprinsipper som Lærvik har nyttet med suksess i offshore-sammenheng, og kan brukes til produksjon av aluminiumsbruer. I 1995 fabrikerte Lærvik blant annet Norges første veibru i aluminium, den 39 meter lange Forsmobrua i Nordland fylke. Vi på Lærvik kan levere alt fra små gang- og sykkelbruer opp til store henge- og stålsatsbruer med spenn på over 1000 meter. På de store prosjektene vil vi etablere sammenstillingsfabrikker nær brukrysningspunktet. Der utnytter vi automatiske sammenstillingsteknikker og robotsveising. På denne måten reduserer vi transportkostnader og dermed også klimautslippene.